Jeg har medfødt cerebral parese. Jeg får mindre muskler på kroppen. Spesielt høyre arm og høyre ben. Både meg personlig og folk rundt meg har nok ikke så veldig store forventninger nå. Men i Pyeongchang så skal jeg være den beste utgaven av meg selv. Det er gjerne på diagonalgangen. Det er vanskelig, men prøve å trykke litt ekstra på høyre sida enn det de andre gjør for å få balansen og få feste på sida. Når jeg tar på lange skia, så er det egentlig der jeg skal være. Når jeg går på ski, så da er jeg komfortabel og bare koser meg, egentlig. Jeg heter Johannes Birkelund, kommer fra Oppegård, er 17 år, driver med langrenn og skal til Pyeongchang.